Hei sann, og velkommen tilbake til en ny episode av The Sims Hobo Challenge. Ok, så vi er fortsatt ikke et hus. Vi har fortsatt ikke begynt å jobbe på huset vårt en gang. Vi er fortsatt en utligger, og vi har bodd i en fremme dame sitt hus de siste 2-3 dagene. Vi har fått en del fisk, og vi har en del cash, faktisk. Så jeg tenker at i denne episoden her, så tenker vi bare å selge fisken vår. Så vi selger all fisken. Så får vi kanskje inn nok penger til å kjøpe et eller annet til huset vårt, sant? Å, fy flate, det er mye penger der. Over 700 penger. Ja. Herlighet. Klarer vi kanskje 1000? Klarer vi kanskje 1000 Sims monies? Det gjør vi, vet du. Herlighet. Nå er vi noe rik. Holy snips, ok. Ok. Så jeg gikk ikke ut ifra jeg skulle bli rik så fort. Jeg tenker at i dag så begynner vi på huset vårt. Hvis jeg klarer å finne, jeg tror det var her. Jeg tror dette er tomta mi. Go home, der ja, perfekt. Invite up to 7 other sims. Nei, vi får alene. Fuck det, drit i venner. Vi trenger ikke sånt. Ok. Så, vi blir bare å kjøpe det billigste opplegget noen gang, sant? Vi har fått ganske grei fishing level. Så vi klarer å få decent fisk, faktisk. Men, skal vi se nå. Hva det er vi kan kjøpe? What the fuck? Er det trykket feil nå? Den du må trykke på? Yes, da. Perfekt. Ok, så vi begynner med gulvet, sant? Null. Packed stone foundation. Går det an å... Hallo? Ikke? Place a rim or wall to adjust foundation. Okay, liksom. Yeah. Vet du hva? Fuck it. Vi bare lager et lite skjul. Sånn at det. Yeah. Så lar vi en vegg til. What the fuck? To vegger, det var noe dritdyrt. What? Oh my goodness, dude. Ok, vi har ikke penger til det. ok, så... Hva med... Oh man. Det der koster meg 500. Nei, vet du hva? Dritdyre. Dritdyre, vet du hva? Hvem sier vi trenger vegger, hæ? Hvem sier du trenger vegger eller tak for å ha et koselig hus? Nei. Jeg skal gjøre det trivelig uten deg. Skal bare med en seng? Skal jeg? Bed. Bedroom. Hva har jeg kostet da? Over 4000 cash? Oh lord, ok. Nei, vi driter det, vi tar bare en seng. Bed. Yes. Ok. 340. 255. Nå kommer spørsmålet. Skal det enkel eller dobbeltseng? Jeg vet ikke, altså han virker som en veldig sånn enkelseng person. Han slær meg ikke den villeste damedrageren i universet, ass. Anti-goblin bed by Kindermaid. Perfekt! Ok. Og så, hva mer vi trenger? Lys, kanskje? I don't know. Light? Ok. Parlor Tricks Graveyard Lantern. Sure. Sånn. Ja, og så må vi ha en dass, da. Herregud. Du kan kjøpe... Oh, Jesus. Du kan kjøpe en busk. Ja, jeg må bare. Ok, jeg må. Det er perfekt for en Olger. Det der bare skrik, Olger. At du kan gå og pisse i en busk i hagen din. Altså, jeg har ikke et hus enda, så det å pisse i en busk, det kommer veldig naturlig, føler jeg da. Hva mer trenger vi? Vi trenger komfyr. Stoves, ja.
Å, herre. Ok. Nei, kjøleskap. Hallo. Men jeg trenger kjøleskap etter. Fridge. Nice. Ok. Brun, gammel, stygg. Perfekt. Etter Holgers... Etter Holgers smak, sant? Og da har vi brukt pengene våre. Så det var det. Se på fine huset ditt, hæ? Ikke perfekt. Gå og, vet du hva? Forsyn deg. Have a quick meal, ikke sant? Men vi tek oss en fin liten... En fin liten cornflakes, ikke sant? Det er greit. Hva som skjer nå? Hva som feiler det nå? Start... Nei, fuck club gathering. Det er ikke greit. Light a bonfire. Fertilize in a bush. Jep. Ingen problem. Det klarer jeg faktisk. Så skal jeg sove. What the f... Yo! Yo, yo, yo! Slow the fuck down! Hva er det her? Cassandra Goth. Hun heter Goth, liksom. Å bytte navnet sitt til Goth, da har det gått langt, ass. Hvorfor er hun her? Er det på grunn av gravsteinen, liksom? Tiltrekker den greia der seg Goths? Oh my god, dude! Oh my god! Jeg innser akkurat at jeg har klart å tiltrekke meg den første ungen til lekeplassen min. Oh my god, jeg gjorde ikke med vilje engang. Jeg har tiltrukket meg en Goth kid. Så nå stender jeg bare creepily og ser på meg mens jeg sover. Dette er perfekt. Det kommer flere. Mortimer Goth. Og så stender jeg og snakker at, ja da, bare gjør det. Stå så hyl og belge rett at meg mens jeg prøver å sove, det er jo drithyggelig. Gode naboer. Her får dere bruke gravsteinene mine. Stand take selfies med gravsteinene. Gjer folk det? Gjer folk seriøst? Altså, er det en greie? Gjer godt sted der. Jeg går til kirkegården og tenker selfies med gravsteinene, liksom. Og bare, hey, what's up, mates? Ja. Ok. Våkne nå. Bjørn Bjergsen. Something's crazy is going down at the ruins. Wanna check it out? Nei. Sånn til JT. Jeg er uteligger. What the fuck? Det der er mitt kjøleskap! Dude, ok. Du må faktisk opp nå, Holger. Dette går ikke. Altså, er det en ting som ikke er greit, så er det folk som stjeler maten min. Du må opp og skremme den fyren der. Så hinsides hardt! Kom an nå. Ubelig boat, bitches! Ja. Ok, throw drink. Jeg liker at jeg bare står hjemme med taktisk bak kjøleskapet. Så i tilfelle hvis han skulle klikke, så er det kjøleskapet mellom oss, liksom. Jeg trykte throw drink, da. Det ser ikke ut som han gjorde det. Det er den stillingen her, altså. Hubba jubba jubba ju. Fight. Fuck him up. Sånn er det. Det er rett og slett sånn det er å bo i en hage. Det kommer fuckings inn av lapekatter, og skal trenge seg på eiendommen min, og da må jeg rett og slett forsvare den. Skremme vekk. Hvordan også blir kvitt fyren? Jeg vil bare ha den vekk, altså, fra mitt åsyn. Oi, helvete. Du trenger ikke å gå så langt, da. Jesus, dude. Once Shula og Shribis i Shabedi 7. Declare enemy. Perfekt. Ah, boy! Hvorfor han fortsatt er her? Hå, han satt fra seg frokostbanen på gulvet mitt. Nå er jeg ferdig med det. Jeg er for god til å krangle med det. Det der er det verste du kan gjøre, du. Det der er det verste du kan gjøre. Når du står og krangler med noen,
Du har liksom gode argument og alt sammen går frem og tilbake, ikke sant? Og så plutselig sier du bare, nei, jeg er for god for det her. Jeg skal gå og legge meg 2 meter vekk, så får du stå der og se dum ut. Det er verste du kan gjøre. Du ødelegger mentale helse til fyren, altså. Får ikke kødd engang. Men han fortsatte å stjele. Han lærte ingenting, altså. Kjeft din mobil! Holy fuck! Ok, vent nå. Jeg må mute dette hendelse her, altså. Hvorfor folk innbiller seg at jeg kan stå i hagen min sånn som det der? Altså, uroliger meg litt. Men uansett. Nok om det, nok om det. Jeg må begynne å planlegge morgendagens hendelser. Og jeg må dermed finne en fishing spot. Går det an å fiske her? Go fishing. Ja, men det gjør vi. Det høres som en meget solid plan. Det er sikkert masse nice fisk, jeg vet du. Det er foss her, og sånn her, et sånn fancy-smancy hjul. Jeg kommer ikke på hva det heter, men det er et sånn hjul, ikke sant? Og nå får jeg kommentarer, naturligvis. Jeg får alltid kommentarer når det er snus, ikke sant? Det er sånn, oh my god, du burde slutte å snuse, liksom. Det irriterer meg alltid litt, fordi at... Altså, hvem faen er du som kan komme her og innbilde at du kan fortelle meg at jeg ikke skal snuse? Altså, det er jo mitt valg. Det er jo fucking mitt valg hvis jeg bestemmer meg for å ødelegge tannkjøttet mitt. Jesus, ikke bland det. Sånn nebbete 10-åringer. Vet du, i min tid nebbete 10-åringer, så var meg redd for voksne folk. Meg var ikke bare redd. Meg var livredd. Meg skjeit på oss bare. Meg så unger som var 2 år eldre enn oss. Og det sier litt. Nå er unger blitt så uforskammet. Det er jeg. Det er ikke kødd engang. I min city, jeg vokste opp etterpå her, ja. Så har vi en buss. Vi har en buss som kjører rundt øya på morgenen, sant? For å hente ungene. Og den bussen, det var alltid slik skummelt, fordi at meg og ungene, jeg husker jeg gikk siden om første klasse eller noe sånt, og meg var livredd når det kom til det her, fordi at alle de eldste kidsa, de satt bak på bussen, og oss fikk ikke lov oss å gå lenger bak enn halvveis bak i bussen, sant? For da fikk oss bank. Og så var pissredd for deg, liksom. Og tørte ikke å snakke mer en gang, hvis noen dreier snakket med oss, så var det sånn, det var hakket for oss dreit på oss, liksom. Så, og nå, hvor mye team forandret seg, nå sett unger, og faen, gå langs gaten her, så kommer det 3 unger på en sykkel og bare, ah, din homo! Og jeg står der bare, the fuck, liksom, 10 år gamle kids? Hva det er for noe? Hva som skjedde med dagens ungdom? Hvor er samfunnet på vei når små unger ikke er redde for gamle unger lenger? Det er det jeg lurer på. Jeg vet ikke hva. Og en til bærebjelkene i samfunnet vårt er at vi hadde et sånn hierarki på unger. Unger er redde for ungdommer. Ungdommer er redde for voksne. Voksne er redde for gjeld og staten. Sånn skal det være. Sånn er det alltid vært. Men de er direkte redde, altså, når ting skal forandre seg sånn. Ok, så vi fortsetter å fiske med litt sånn bytte. Og vi får et eple. Det er nice. Det er $3. Penge. Det er jo en annen ting jeg lærte veldig tidlig i livet, at... Altså, jeg ble jo litt sånn mobba, sant? Jeg begynte på skolen. Fordi at jeg vokste opp på en gård, sant? Når du vokser på en gård, så får du en sånn liten tendens til å lukte fjøs når du kommer på skolen. Ikke sant? Så jeg lukter rart veldig ofte, ikke sant? Gjengen uten pappa vet, pappa, wow, unger mobba meg fordi at jeg lukter rart. Og så han bare at, du sønn, nå holder du kjeften din fordi du lukter ikke møkk, du lukter peng. Ikke sant? Og det er noe du kan ta med videre i livet, sant? Fordi at, stedet for å se på ting på negative sider, sånn ser det der, sant? Så du lukter ikke fjøs, du lukter peng. Fordi at det blir peng når du jobber i fjøsen, sant? Noe som er jævla merkelig egentlig, men pappa er fattig som faen. Men, altså, i prinsippet, så lukter det peng. Så, ja, prinsipielt sett. Så det er jo fint. Kan vi få oss noe nice fisk nå, da? Jeg begynner liksom å gå lei av det her.
Jeg vil stille dere et spørsmål, Sims-spillere av universet. Hva kan jeg gjøre videre nå, i den Let's Play der? Fordi at jeg har liksom kommet med dit at, ok, jeg har begynt å tjene litt peng, jeg har fått bygd meg en fantastisk villa. Der ja, en fantastisk villa. Og hva skal jeg gjøre videre for å tjene penger? Jeg får ikke lov å ha jobb forresten i Hobo Challenge. Jeg ser et par av dere kommentert at jeg burde skaffe meg en jobb, men jeg har ikke lov å ha en jobb når jeg gjør Hobo Challenge. Så jeg må finne andre måter å tjene penger på. Så da er mitt spørsmål til dere. Hva er den mest effektive måten for meg å... Eller, om ikke mest effektiv, hva er den morsomste måten? Hva burde jeg gjøre videre for å tjene penger til å få bygd ferdig dette fantastiske lekelandet jeg setter på meg? Så ta oss og kommenter det under, og så får vi tatt det i neste episode, forhåpentligvis. Fordi jeg begynner å gå veldig lei av å bare fiske hver dag. Det blir fort veldig, veldig ensformig. Dude. Nå trodde du kanskje jeg hadde tenkt å avslutte episoden, men nei, jeg tenker vi må komme oss litt videre. Jeg må kanskje avslutte med å bare fiske. Vi har ikke fått noen nice fisk engang. En perch. Og vi har så mye fisk å bruke. Det var skikkelig dårlig fishing spot her da, herlighet. Det er noe ingen verdens ting. Very uncomfortable. Ja, men du, det der må du faktisk bare leve med. Du blir ukomfortabel av og til, når du er en uteligger. Men det er rett og slett sånn du må leve med. Her er det en benk. Du kunne lagt det på en benk, helt ærlig. Helt ærlig, dude. Du er ikke noe prins. Du er ikke noe... Du kan ikke leve som en fucking prinsesse, liksom. Du er en uteligger. Det var en benk der. Du kunne veldig lett sove på den benken. I stedet så velger du også å gå gjennom hele fucking skogen for å ta deg litt cornflakes. Du pisser på deg på veien. Hva det her er da? Share insecurities. Ja, whatever. Sånn får det være. Det har blitt veldig mye drit her da. Rettet med senga. Dette kan ikke være HMS liksom. Get mail. Nothing has been delivered. Ok. Men ja, jeg er veldig spent på det, for jeg kan jo til Sims i det hele tatt. At jeg spiller Sims begynte jo som en sarkastisk greie, fordi at jeg synes det er et veldig kjedelig og ensformig spill. Jeg har skjønt at det er kanskje litt mer til Sims enn jeg hadde først antatt. Så hva kan jeg gjøre? Hva slags muligheter har jeg til å tjene penger? Jeg vet du kan male bilder, du kan fiske, du kan bli prostituert. Jeg vet egentlig ikke om du kan bli prostituert eller ikke, men... I don't know. Men før at det her ikke skal bli alt for tamt og kjedelig, for jeg føler at de siste to episoderne jeg filmet, jeg bor sånn, «Ei gutta, nå skal vi fiske! Det blir kjempegøy!» Ikke sant? Og du får ikke så veldig lyst til å filme, egentlig. Så ja, jeg håper virkelig å se noen Sims-eksperter, sånn som for eksempel den tidligere kjente guden Christine Boner. Jeg har ikke glemt deg, du har hjulpet meg veldig mye på den reisen her, gjennom Sims-verden. Så yeah. Men jeg tror det får være det for i dag, vi har pisset i en busk, nå skal vi ta Legos. Det har vært en fin dag, vi har fått utrettet kjempe mye, vi har fått litt fisk i hvert fall. Det er litt over, oi helvete, det var mye penger det. Holy shit! Hallo, jeg er rik. Ok, ja vel. Ser ut som Erik. Fantastisk. 10 av 10, Onani. Vi snakkes neste gang, folkens. Tusen takk for at dere var her i dag. Kjem ny video i morgen. Jeg håper dere likte det her. Og så gi meg kommentarer på hva jeg kan gjøre videre i Sims. Ok, vi snakkes. Ha en fantastisk dag videre. Mwah!